Har vi också annat i det? Jag vet inte. Jag føler mig lite trött och så när jag arbetar, när jag bibelarbetar, men det som jag husker om till alltid väcker det gör en sån trötta, myst och tungt. Man sitter inne och arbetar Atlanta, tar man så lever så är myst och jag vet inte, man får för lite ljus alltid. Men hek, Guds ord, Bibeln. God var omgående atle henne at være kapra av en iverklasse, av doktoren og lærton. Omgående. Jesus kom, han valde seg vanlige menn. Øysten tar i gamla testamentet, det var vanlige menn, profetene altså. Det som Herren valde tar etter, det var tåra, ja, hva valde Herren tar? Var det at var nekka framurskærande, altså. Nå, det var høyreligere og luttner. Høyreligere og luttner. Sinner til Øyseid, hvor det kom framfor Samuel her. Nei, Herren sier, nei, ikke hentan. God tykker ikke som avers her. God tykker av hjertet. Og nekker annars sånn, jo, Herre Øyn, han gav meg rett seien ut i her på en. Jeg fører han framfor meg her. Og så kom luttle spinkle David her. Og Herren sier, heter han. Og God har givet sitt år, og til akkara, vi som frelst og tryggvande, vi øya det, at omsida. Så stålet slett iver høver ikke på folkekirkene, og heldur babsanar ikke inn i eia. Så jeg vil skrive fremst i først King James, at brøyta dit, og en stavelse i øynene at det ferdig med god så slå at du kan kalde der. Og ta med øynene, til man stand du kvarjar utgav, kunne halde hva du vilja, eller ikke ut da. Det årsak av at det var på så rævlig til der, og stavlig slett på det kun. Til at du vust sett ikon åana, og gjørst han at tiltikkere ågen, at han at det er ferdig. Og det Guds ågn. Jeg lærte av seminarien, og nå kommer der inn, tar komme inn til oss og halda fyrlestrar, og tar tåsa, tar som høgt lærter, tar kan hava en høan intelligens, men tar bruka, tar lesa bara sånne lærda bøker, tar ferast, og tar doktorar, tar arbeid at halda fyrlestrar, og lære, vera torrara åra forre, og et sort anna åra forre enn vanlige folk brukar. Og til jeg var der så øyla lærter, og ta i palle på høyrens lykan, og det akkurat som at bli forganda av vitenskapen, som holdt det var sta, iver høver man jo. Jeg har så mennene tar tås om ting som jeg ikke har tog jeg hitje inn i, altså. Tar øya vita. Og så brukar tar spela på at tar diska til hese larto, gjerra seg, lytta seg opp, og tid kunne ikke utan okken, altså. Og innenfor kristnene øyder hatt nikolaisma. Jesus heter gjerningar Nikolaitana. Niko merker at herska, eller herteka, og leiti, det enske året leiti kommer fra en griskun året øtlanda leiti øtlanda, som almuan, palleba. At seta seg av palleba og herska, det heter Jesus. Det som det egentlig til en form av gante. Og alt dette propaganda tvattles noen gang fyrir som allan heim korona til gantur. Til en hertøka av mennesker som ikke vet betur. Og som ikke har tog at sette sin uta. Skal du sette din ut hinsjen og vita sannleikon, så måste du bruka så rævlig nekva tog. Og hava vit nok til slett lursta etter tog som mainstreams, men lursta etter øren kjeldun.
Tog det hertigen. Og til det samme som hent vi Bibelen selv var i 1841, og jokken Vestkott og Lorst, Vestkott og Horst annars, som røynt og lunge at sleppa få velsignelse av Church of England at endurskåa Bibelna, til autorisera av Bibelna, og for gåmelsøtter, bla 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 bla. Og tar lov og kalla av en revisjon av King James Bibelen, det var det slett ikke. Og i revised version stender av titelsøyne, which is a revision of the version of 1611, til det ikke revisjon, til en endurtøying av øren kjelton, øren manuskripton, tar man alexanderske manuskripton, som man blenkt så borste fra 1611, og fra reformasjonen frametter. Man tok det ikke på tal. Man kjente til alexandrisk handlet østentag. Man visste til at her, det er jo korrupt. Og man hei vit nok til at ikke bare genge løyde til de eldste. Tog at det er sånn at man visste til at det alltid var et hev av manuskripten, og det er alltid de sånne røyne manuskriptene som de godsatande falskene høtte i varvårslo, de var trofast og vel avridde, og man hei så sterkan eins tatta en vittnesbord ut i høypen, så man visste kvært det sanna Guds året sier, pluss til at det var tøytels nek og andre mål, ikke bare grikst. Tøy visste man sa hvor den rette linjen var. Tøy tøyte man grikst, textus receptus, men ser man bær vi tøyingar for at avstemma hvert år. Det var det som man gjør det. Tøy stendur av retta grundarleie, men øysene brøtt. Hon avrøynt, hon testa. Og King James Bibelen, hon ikke sligen ut, og så lengt fra tog. Det er og kanningar, altså folk sånne tryggvande folk som leser Bibelen blevet spurt, leser nekkande Bibelen, bla bla bla, ja, det var hver Bibelen leste, og de som leser trolig, de som leser negg, de som leser Bibelen i jøgnen, flere fra året, de leser King James. Det er ikke æra bibler. Og de som doa Bibelen åttanett, hver Bibel doa det åttanett, det er King James. Og de som virkelig tryggva at det er Bibelen som de halte i sin hånden og lesa at hetta Guds år, hver de? Det er bare de som leser King James. Hine må alltid ha en tudju litt sånn, og hva sier hine og ta der så tala, så siterer der en 8 tudju. Han sier hetta, Antje er avgjørst. Alt er oppe til endalesa revisjon, og til ikke avgod. God vil vi skulle hava hans svør i hånd, og vita, hetta te. Så sier Herren, så løy stendig skriva, hetta te. La meg lukka vid, jeg har 2 leksikoner, han da sier, hessens retta. Hatt av Satan. At av Satan. Mann og god har sagt. Og så ser man så blenkt bort fra at Satan når han skulle funnet på at pilka ved Bibelen, det tapper ikke til. Det har han gjort. Og i enda leser banner. Særlig når vi sørste tog. Fra andre øynefors og fremøter. Og det var tro tog. Flertallet fyllt ikke tog. Flertallet ikke blindt på hatta. Fullkomlig for gantai. Jeg fyllt ikke knytt. Jeg fyllt ikke King James Bibelen. Gjør så vel.